år siden så ble jeg spurt av Canal Street Festival I Arendal om å få lage min egen lille festival I festivalen. Og da inviterte jeg Lars Danielsson, Cecilie Nordby, Marilyn Masur, Lisbeth Molvær og Eivind Aarseth. Noe av poenget med Arendal Sessions har jo vært å gjøre workshops og masterclass, der de får møte både publikum og også unge utøvere som har lyst til å lære litt. Det tror jeg har vært også en veldig, veldig fin opplevelse for alle. På publikums side så tror jeg det gøy å komme så nær inn på liksom artister man har lest om og hørt på plata. Da. Så det tror jeg har vært veldig viktig rett og slett. Jeg har fått veldig mye gode tilbakemeldinger på.